Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen tilbake til Whiptail Worms rødsteinkart med på den siste fløyen. Og jeg tror også i denne episoden her så blir vi ferdig, forhåpentligvis. Hvis jeg ikke blir ferdig, så får det bare bli kanskje en ekstra episode til i dag. Men vi får se hvordan jeg gjør dette her. Trykk like hvis du liker videoen, setter utrolig stor pris på det. Hvis du ikke har trykt like på den første videoen, så er det veldig, veldig viktig, for det vil gi oss 5000 likes, som da betyr at Whiptail vil lage etterkart. Så, ok, hva skal skje her? Ok, vi har masse rart. Åh, nei. 11 levers. Vi legger den boken der. Au! Ok, hvorfor står det au? Log 12? Tror jeg har skjønt hva for et år det er nå. Men jeg frykter for min egen helse og liv nå. Det er søren meg lava overalt, og jeg, som mange andre, trør støtt og stadig i lava. Dette som Whiptail holder på med er direkte helsefarlig. Varsler Blokkby helse, miljø og sikkerhet for meg. En halvbrent kaniso. Ok, her må vi være litt forsiktige, tydeligvis. Så er det bare å løse... Ok, der er mer der. Der er mer. Ok, så er det egentlig bare å løse denne her sånn som vi gjorde før, liksom? Altså i starten. I så fall så setter vi en her. Vi setter en der. Vi setter en der. Jeg vet ikke om det har noe å si om han står oppå eller ei. Det skal ikke ha noe å si. Men bare for å være på den sikre siden, så tror jeg vil gjøre det på den kompliserte måten. Det er sikkert idiotisk av meg dette her nå, men... Jeg tror jeg vil prøve å plassere dem oppå. Nei, for jeg kommer aldri til å kunne plassere den oppå. Nei, men det er greit det. Da setter vi en der. Vi setter en der. Vi må sette en der. Der. Åh, jeg skulle ikke si det er ikke signaler for døra er lukt, men saken er det at Whiptail har allerede lært oss at du kan faktisk gjøre det omvendt. At det faktisk er signal her. Men at døra er satt inn skjevt, som han kalte det. Men vi går ut ifra at det ikke er signal. Så her har vi en endgate, så den og den og den må være på. Jeg rekner med signalet går via lavaen her. Så for å få signal der, så må den ha liv. Som betyr at den er på, for da er det signal der til. Nå vet jeg jo ikke om den er av eller på. Åh, nei! Dette er for avansert. Dette er for avansert, ok. Den er av. Så derfor er den på. Så det er signal her til, som betyr at den er av. Så den må på. Nå, i teorien, så er det signal her. Men, det er også noe som kommer herifra. Den er av, så signalet går der til... Og dertil å skru den av. Så jeg tror denne her må være på. Da tror jeg det skal være signal hele veien dertil. Så da er det den delen her. Vi må ha signal derifra og derifra. Vi tar denne først. Da kommer nå signal herfra. Som betyr at signalet her er av. Signal her er på. Yes, den er godkjent. Ok. Og så er det her... Så er det her. Dette er vel en OR gate, eller er det en AND gate? Veldig usikker. Veldig usikker. Hvis det er en OR gate, så skal det være nok at jeg bare skrur på den. Men dør ikke opp. Så dette her er en AND gate. Med andre ord, vi må få liv i dette her også. Den er av, så det får den på. Så det stemmer. Den her leder signal via lavaen. Så den er av, noe som betyr at det er på. Den er av, den skal være på. På grunn av at den er på nå, så er det signal der. Åh, nei.
hva er det jeg går glipp av? Der er jo tre... Åh, det har jo jeg helt glemt da. Der er jo tre der også. Å, hjelpe meg. Altså, hallo. Du skulle ikke bare gjort det bitte litt mer avansert, vel? Ok, jeg har slått alle spaker av igjen. For dette her må jeg gå gjennom steg for steg. Men skal jeg ignorere denne her? For jeg vil bruke den som den siste spaken for å åpne døra. Så... Vi begynner med den delen her. Vi trenger et signal her. Kommer det signal her nå? Den tanken som Oslo meg nå da, er jo det at hva om lavaen betyr at der er det brutt? Altså med andre ord, denne her skal faktisk ikke ha noe signal. For han får ikke kontakt med noe uansett. Så hva hvis vi bare ignorerer den delen her? Og så fokuserer vi heller på... Nei, for da er jo denne her også... Ja, da er jo den noe ubrukelig. Så er det da kun snakk om at den skal på og... Skal vi se. Den er av, på, av. Så hvis jeg skrur på den, så åpner døren seg. Nei. Vent nå litt her nå, du, vent. Nei. Oh. My. God. Du tuller med meg! Oh my god! Altså, jeg vet ikke om det var sånn jeg skulle gjøre det, men jeg vet at på andre deler av kartet så har vi gjort det på denne måten før, og døra ble ikke påvirket, det var bare lyset som ble påvirket. Med andre ord, han har tenkt på det, og her gir han meg muligheten til å gjøre det, så da tenker jeg det er det vi skal gjøre her. Din luring, du er troll. Du er troll. Hvordan er det jeg kommer meg tilbake til midten, egentlig? Jeg skal... Åh, nei. Det var det. Da var vi ferdig. Vi ses, folkens. Oi, jeg tog for seg bildet, tydeligvis. Åh, jeg har ikke lyst på jumping puzzle. Du vet, jeg hater det, Whiptail. Skal vi se, jeg skal bare sjekke en ting. Game rule. Keep inventory. Er på true, ok. For han har suttet noen regler, ser du, og han ville bare at jeg skulle bekrefte at det faktisk stod på. Molten lava cake, ok. Log 13. 13. Selvfølgelig skulle jeg komme til et brett som er fullt av lava. Og for ikke snakke om det forrige brettet. Det ryktes at hyla mine fortsatt klinger på det forrige brettet. For det var bare helt unødvendig. Disse skapningene som kommer opp fra bålet, bålbeista, som jeg har valgt å kalle dem, er livsfarlige. Håper det ikke kommer flere nå. Nå skal jeg ta meg et varmt bad. Ønsk meg lykke til. Kan jeg så? nei! Og vent litt, om jeg må ha med meg... jeg må ha med meg spakerne. Jeg må ha med meg spakerne, for det er røde blokker der inne. Så jeg må bare grabbe alle spakere jeg kan her inne. Jeg må bare si det, folkens, at... dere kom til en del kommentarer på at det er folk som har begynt å lage kart og sånt til meg nå, og vet du hva, det er kjempegøy, jeg bare digger det, tusen hjertelig takk. Legg gjerne inn hint, sånn som Whiptail har gjort. Det er ikke nødvendigvis på grunn av at jeg vil gjøre det lettere for meg selv, det er bare det at når du driver med opptak og sånn, så kan det være greit å ha hint, for si jeg hadde kommet inn her da og brukt 2 timer på å finne ut at det var kun en lever jeg trengte, ikke sant? Så er det veldig, veldig, veldig mye bortkastet tid for meg når det gjelder opptak, på grunn av det kommer mest sannsynlig til å bli klippet vekk uansett. Så derfor er det greit når det gjelder YouTube-opptak og sånn at det er hint. Så legg gjerne det inn hvis dere kan. Og unngå matematikk. For jeg har veldig dysleksi rundt tall og sånn, så jeg vil ikke ha matematikk i kartene mine. Så vet du det. Ok. Jumping puzzle. Nei, det hakka! Det hakka i det jeg hoppte! Det hakka i det jeg hoppte. Dette her er ikke bra. Au. Ok. Ok. Jeg har ikke fått noe beskjed om at jeg ikke kunne ta med meg vann.
Det er ingen som har sagt noe om det. Nå er det mulig jeg har... Au. Ok, vet du hva? Det er faktisk mulig jeg har rotet til noe, men... Jeg synes det er litt interessant at det faktisk stoppet akkurat der. Det virker som han har tenkt på dette her. Jeg tror vi prøver det sånn som dette, skal vi se. Jeg vil ha den veien. Au. Jeg tror faktisk ikke jeg våger å bruke mer vann. Jeg må hoppe opp på den. Åh, det hakker! Åh, det er så ekkelt når det hakker sånn. Må skru på. Åh, da kom et ding når jeg dro i spaken. Skal vi se om jeg drar i det nå. Åh, what this? What? Ok, den er ikke på. Oh my goodness, her skjer det jo alt mulig da. Det kartet her er jo fantastisk. Jeg digger det. Hopp. Åh, Gud. Nei, det hakker. Ok, så hvordan skal jeg komme meg opp på den der? For det var alle... Au! Det var alle de røde, var det ikke det? Au! Jeg må komme meg opp dertil. Og for å komme meg opp dertil, så er jeg nødt til å hoppe opp på den. Ok, og så over på den. Åh, jeg liker ikke den hacking, og nå midt i en jumping puzzle. Det var litt skummelt. Veldig skummelt! Var det alt? Hva skjedde nå? Aha! Ok, vi hiver ned noe lava der. Sånn. Og så kommer vi oss ut herfra. Nå har jeg lagt med cobblestone nå. Ok. Den siste fløyen her var veldig skummel, faktisk. Er det kaka? Det er kaka her. Hei, hvem er det som spiste kaka da? Hei, vent litt. Er dette det siste rommet? Er dette alt? Er vi ferdige? Har jeg klart det? GLaDOS. Det er GLaDOS. Logg. Hvem bryr seg? Endelig! De sa det skulle være umogelig. Men det var det altså ikke. Nå står jeg her med kake i munnen og skulle hatt melk. For det stod huskmelk tidligere. Ok. Det var vel verdt det. Unnskyld, men kaken var litt for god. Jeg sparte selvsagt litt til deg. Kaniso. PS, det er en skjult beskjed på siste side. Håper ikke Whiptail har lest denne. Ok. Du måtte sjekke, ja. Whiptail er litt sånn GLaDOS, altså. Er litt grann sånn GLaDOS. Hva står det her? Kaken er ikke en løgn. Jeg er veldig skeptisk her nå. Skal jeg våge å spise av den kaka? Jeg vil sjekke det rommet veldig nøye først. For jeg har en liten følelse for at dette ikke er det siste rommet. Jeg har ikke lyst til at det skal ta slutt. Ok. Vi spiser kaka.
Oh my god, hva skjedde nå? Hva var alt den lyden? What? Hva skjedde nå? Altså, jeg lurer på om det faktisk bare var slutten, jeg. At vi liksom skulle få et kakestykke og to. Og det var liksom det. Og så har han da bare lagt inn masse pistenlyder og sånn, bare for å forvirre meg. Og det er liksom, haha, dette var slutten. Jeg er troll. Jeg lurer litt på om det er sånn han har tenkt deg, altså. Ok, jeg tror det var slutten, folkens. Vi får bare si det sånn. Jeg må bare prate med Whiptail og høre om det faktisk var slutten, eller om det er noe mer skjult her nå. Jeg ser ikke at det kan være noe mer her nå. Nå har jeg sprunget rundt inn i rommet her i en evighet og liksom sjekket vegger og sånne ting. Og jeg kan liksom ikke se noe annet. Men uansett om dette ikke er slutten eller ei, så vil jeg si tusen hjertelig takk, Whiptail. Dette her var et fantastisk kart. Jeg har storkost meg. Jeg har ledd og nesten grene litt. Det har vært litt frustrerende. Jeg vet det var en regel som sa ikke bli frustrert, eller du har ikke lov å bli frustrert, men det er ikke så lett det du når du skal drive og trolle på den måten. Jeg håper vi ser flere karter fra deg, Whiptail. Jeg vet det er mye jobb. Jeg vet det er veldig mye jobb, men vet du hva? Vi har en Discord-server, vi har et COK-community med over 500 members. Det er helt sikkert folk som vil hoppe på og bli med deg og lage et kart til. Dette er min måte å si, please, please lage et kart til, for dette her var fantastisk. Jeg digger det. Skriv gjerne i kommentarene hva dere synes, folkens. Trykk like, hvis det ikke er for min del. Trykk i hvert fall like for Whiptails en del. Tusen hjertelig takk. Og en annen ting jeg vil spørre dere om, du kan enten svare med like eller bare svare i kommentarene. Vil dere at jeg skal begynne å spille mer custom maps og sånn på kanalen? Hvis dere vil det, link meg gjerne til diverse bra custom maps og sånn. Og som jeg har nevnt tidligere, har dere lyst til å lage custom maps, kjør på. Jeg bare digger å spille fan creations, for å si det sånn. Så tusen hjertelig takk. Vi ses, folkens. Ta-ta.